følger meg, så kommer frøken Tur først og tar opprop for B-klassen. For A-klassen så har alle prøvd nå flere ganger å få hun i Liland på banen, men det har ikke lykkes. Så, men Tove kommer som en stand-in for B-klassen til middagen. Og det vi tenkte var å ta opprop med armlengdes avstand, dere husker det her. Og så skal vi gå en liten omvisning i den nye flotte skue i skole, som dere ser rundt her. Etter vi har hatt en omvisning sammen